Vi har tenkt vi skulle snakke litt sånn bredt om hva det vil si å ha en visjon for våre to sentre, som for så vidt også policy-eksperimenter. Og da tenkte jeg skulle spørre deg først, Roger. Nå har jo Forskningsrådet en forespeiling av hva DLN skal ha for effekt i forskningslandskapet, det vi opererer i. Kan du si litt mer om hva du tenker at DLN har utviklet for en egen visjon for DLN som senter og som policy-verktøy? Ja. I DLN, Senter for digitalt liv i Norge, så det jo sånn at på en måte et viktig skille mellom det vi kaller DLN 1.0 og DLN 2.0. Og så har nok ideen hele tiden vært at det skal ha en sånn transformativ effekt på norsk bioteknologi. Det ligger jo fast, det har vært der. Og så tror jeg at det vi har lært over disse årene, altså at vi startet fra scratch. Før digitalt liv 1.0 så fantes det ikke noe digitalt liv. Og vi på en måte startet fra scratch med å bygge noe som kunne være nyttig for norske bioteknologer og forskere i disse prosjektene. Så jeg har vel av og til kalt dette for en slags serviceorganisasjon eller noe sånt, som jeg tror har gjort mye viktig da. Og så kan jeg jo si at for denne perioden vi i nå, så det jo spørsmålet hvordan løfter vi oss fra det til å ha en effekt på sektoren som sådan utover de enkeltpersonene og enkeltprosjektene som man står i et sånt forhold til. Så det vel da en visjon, og så det sånn, ja, men hvordan gjør man dette da, sant? Hvordan kommer man inn i inngrep der? Og på en måte så kan du jo si at Forskningsrådet altså det mandatet vi har fått, jo at det må vi finne ut av. Fordi hvis Forskningsrådet hadde visst det, så hadde de vel gjerne gjort det selv for noen år siden. Men tenker du at det måter, eller finnes det tegn i det forskningslandskapet innenfor livsvitenskap spesielt da, som kan gi oss en pekepinn på hvordan den rollen faktisk har en effekt? Ja, jeg tror det viktig når man snakker om forskningssystemet, så må man huske på at det er veldig heterogent, og det diverst, og det sånn at en og samme aktør kanskje også opptrer som mange ting, eller på mange måter. Så det klart at det jo en interessant tid vi lever i, sant? Fordi at på den ene siden så har vi en ung forskergenerasjon som synes å være veldig klar for å tenke nytt om forholdet mellom forskning og samfunn. Sant? De ser hva som problemene i dag, både for seg selv og ut i verden, på en helt annen måte enn det jeg gjorde i hvert fall da jeg var på den alderen. Sånn at når vi har jobbet med forskerskole, når vi har jobbet med unge postdokker og PhD-er, og unge seniorforskere, sant? I alle aldre, så det sånn at på en måte så det lett å jobbe. Og man kan tenke at ja, kanskje vi overflødige til og med. Kanskje vi gir litt vokabular, kanskje vi gir legitimitet til noen type diskusjoner. Men samtidig så det jo sånn at altså universitetssektoren, som jeg selv blir lønnet av, for eksempel, jo fryktelig konservativ. Og det jo også konservativt i den konservatismen jo i fagmiljøene også. Og den der av noen grunner. Så vi jo i en spesiell situasjon hvor det både vilje til å tenke nytt, samtidig som det en fare for at det går i baklås. Ja, det har vi jo sett nå, ikke sant? Når noen begynner å touche fripropengene, så det jo en del av mine kolleger som går i total panikk. Og det noe med at disse to tingene, de lever samtidig og av og til inn i samme enkeltperson til og med. Kanskje til og med i meg, ikke sant? Ja, vanskelig å se. Ok, da tenkte jeg skulle utfordre Per på mye av det samme spørsmålet. Nå jo Afino og DLN to veldig forskjellige sentre på mange måter, selv om det veldig mange likheter. Spesielt med tanke på at dere jobber spesifikt med innovasjon. Og en måte å jobbe med RRI på innovasjonsområdet jo også informere jo helt andre måter å problematisere hva RRI skal være for noe. Men hvordan tenker du at Afinos visjon for den bestillingen dere har begitt av Forskningsrådet ser ut? Jeg tror, altså, nøkkelbegrepet her ansvarlig forskning og innovasjon. Det begge sentrene har til felles. Og jeg vil legge stor vekt på dette begrepet ansvarlig.
For i ordet ansvarlig så gir du, hva skal vi si, forskningsmiljøene, men også samfunnet som driver med forskningspolitikk og strategier for forskning for landet. Du gir dem et oppdrag som sier at dere kan ikke lenger bare se på forskning som noe som går av seg selv. Du putter penger på boksen, og ut kommer det fantastiske nye ideer og oppfinnelser og løsninger på alle verdens problemer. Det er ikke så enkelt, for vi har sett i dag, med alle de store krisene vi står overfor, at forskning og innovasjon også produserer de problemene vi står overfor. Så ja, de kan løse problemene, de produserer problemer. Og det er da de må ha en refleksjon omkring ansvarlighet. Og det samme innenfor næringslivet, corporate social responsibility, altså ansvarligheten. Og jeg tror at dette er noe av det som Afino kan bidra med. Den kan bidra til en diskusjon om hva dette med ansvarlighet faktisk betyr, men også hva det betyr for forsknings- og innovasjonspolitikken. For dette er fortsatt uavklart. Vi snakket om konservatisme i UA-sektoren, og også konservatisme i policymiljøene, som fremdeles egentlig foretrekker en litt enklere modell av hvordan forskning er. En sånn reservarmodell hvor du putter penger på, og så kommer det noe ut, for da slipper du å ta vanskelige politiske valg. Men da er jo et spørsmål som jeg tenker er presserende, og det er jo at RRI i klassisk forstand i forhold til å jobbe med nye og muliggjørende teknologier, det er noe som har blitt jobbet med en del. Mens RRI, eller RI innenfor innovasjonsfeltet spesifikt, har jo en helt annen type intern logikk, andre rammevilkår, kanskje andre metodologiske føringer. Har dere gjort noen erfaringer med å jobbe med RRI rent rettet, eller relativt rent rettet mot innovasjon? I bedriftene, mener du? Ja. Det er jo flere prosjekter som gjør det. Innenfor landbruk, du ser det på lakseoppdrett for eksempel. Og hvor det har vært mange interessante diskusjoner omkring hvordan kan du gjøre dette. Lakseoppdrett er et stort problematisk felt, ikke sant? For at det også har miljøkonsekvenser som kan være negative. Hvordan gjør du det? Det er en del av debatten. Vi skal faktisk ha et eget foresight-øvelse om laks til neste uke, hvor vi skal bringe inn ulike aktører for å få dem til å diskutere ja, hva betyr dette? Hva kan det bety i fremtiden? Og hvordan skal næringen takle det? Så jeg vil si at det har vært adressert, absolutt. Føler du på en måte at den såkalte stakeholder, eller brukerinvolveringen i forhold til å jobbe med bedrifter og næringslivet er vesensforskjellig fra å jobbe med et forskersamfunn og forskeraktører? Ikke vesensforskjellig, nei. Jeg tror det er forskjellig, fordi at du har forskjellige roller og forskjellig erfaring. Men min oppfatning av dette, og jeg har jobbet med dette ganske lenge, er at når du samler mennesker fra ulik bakgrunn, altså stakeholdere, så sier det for så vidt også andre borgere og marginaliserte grupper og ungdom, og få dem med, ikke sant? Så vil du oppdage at alle de som sitter rundt bordet er eksperter. De er alle eksperter på læring, de er alle eksperter på innovasjon, selv om de kanskje ikke selv ser seg som det. Og de er spesielt eksperter på å forstå hvordan forskning og innovasjon påvirker deres egne liv. Så jeg ser ikke på dette som en sånn gamle ideen om at her sitter forskeren og lytter, og skriver ned, og så kommer tilbake med et veldig viktig råd som de gir til statsråden, og så har du liksom en ny politikk. Jeg ser på dette som en læringsarena mellom mange ulike typer ekspertise snakker sammen, og hvor forskerne er en type ekspertise, og hvor forskerne lærer like mye av de andre deltakerne som deltakerne lærer av dem. Og da tenker jeg også at et sted hvor jeg ser, i hvert fall basert på min egen erfaring, at DLN og Afino kanskje har veldig forskjellige rammevilkår, eller arbeidsvilkår. Det er jo at når vi jobber med våre mer teknovitenskapelige forskere, så har de masse antakelser om samfunnsrelevans, og de har noen ideer om hva det vil si å være innovativ, og hva som kan ha en markedsverdi, og som på en måte vi jobber med på mange måter innenfor DLN. Men i forhold til næringslivsaktører som allerede er i et marked som på en måte er drevet av disse sloganene om bærekraft og samfunnsnytte og å løse store samfunnsutfordringer, ser du det å jobbe med RRI mot det miljøet som en egen utfordring? Eller er det på en måte litt sånn business as usual i forhold til å jobbe med RRI på andre måter? Jeg vet ikke alltid om det er så forferdelig annerledes. Dette varierer voldsomt fra bedrift til bedrift og fra miljø til miljø. Ikke sant? Er det slik at de bruker begreper som bærekraft og kanskje etikk til og med, eller ansvarlighet som noe som er et buzzword som de er bare nødt til å stemple på årsrapporten, grønt logo, eller er det faktisk genuint ment? Og der ser jeg begge deler. Jeg ser bedrifter som er drevet av et ønske om å skape en bedre verden.
og hvor det er en del av DNA-et deres, og hvor de er veldig opptatt av sine egne barn og barnebarn, og hvordan de skal ha det. Til den mer gamle modellen om at nei, her er vi ute for å tjene penger, altså hvis vi må snakke om bærekraft, så gjør vi det. Men de blir jo utfordret på det. Ja. Men da, det er jo også liksom den fraværende stakeholderen akkurat i vår lille samtale, altså Forskningsrådet. Det er jo interessant å se hvordan Forskningsrådet og for så vidt også Innovasjon Norge har noen forestillinger om effekten som våre to sentre skal ha. Og da tenker jeg skal utfordre litt på dere to imellom. Da, hvor tror dere presumptivt at de bestillingene kanskje på en måte er ikke i konflikt med hverandre, men i hvert fall er vesensforskjellige? Jeg skal prøve å utfordre Roger litt på det. Altså bestillingene til de to forskjellige sentrene, tenker du? Ja. Jeg tror det er en ting som er viktig å huske her, at Digitalt Liv, Senter for Digitalt Liv Norge, det handler om ansvarlig forskning og innovasjon, men det handler også om mer enn det. Sant? Sånn at det heter altså digitalt liv. Det heter ikke ansvarlig liv eller ansvarlig... Nei. Så det er klart at her ligger det noe annet i bånd, som er også ønsket om å hjelpe til at norske bioteknologimiljø tar et steg i retning av den tverrfagligheten som man så da, mer internasjonalt, mellom de kvantitative, modellerende, harde realfagene og de såkalt mykere realfagene, eller våtere realfagene, som man også sier. Så det er klart at her er det veldig mye som skal skje. Altså i Senter for Digitalt Liv så skulle matematikere og informatikere lære seg å jobbe sammen med biologer og vice versa. Og så skulle de igjen også forholde seg til samfunnsvitere og humaniora. De skulle forholde seg til, altså, det er på en måte en eske på eske på eske her. Som på en måte kan høres umulig ut, men det fine med en umulig oppgave er jo at du kommer jo sikkert til å få til noe. For det er ikke mangel på utfordringer du kan ta tak i, og noe du kan gjøre. Jeg tenker at altså i mandatet eller oppdraget til Digitalt Liv så ligger dette med endringer i sektoren, altså det å være en endringsaktør, det står veldig spesifikt i mandatet. Og det er verdt å tenke på, tror jeg. Altså, Norges forskningsråd har en selvoppfatning, tror jeg fortsatt, som endringsaktør, ikke bare bank. Den oppfatningen er omstridt, sant? Så vi har både nåværende og foranværende universitetsrektorer som vil bestride at de skulle ha den rollen. Og samtidig så får vi i oppdrag å være en slags endringsaktør i andre potens i de institusjonene som i noen grad stritter imot. Og det er en spesiell øvelse. Og den situasjonen har kanskje ikke Afino, fordi Afino har, sånn som jeg kanskje opplevde da, mer et sånt mandat om å lage noe bra. Altså lage noe som blir noe. Og på en måte er det Digitalt Liv gjør også, men vi har en sånn sett mer hårete bestilling, tror jeg. Er du enig i det, Per? Ja. Vil jeg si at når det gjelder Afino, så var det allerede i utgangspunktet et innovasjonsprosjekt. Ikke et prosjekt om innovasjon bare, men en innovasjon i seg selv. Og en sentral del av det, eksplisitt eller implisitt, det kan variere litt, går ut på dette at, igjen, som jeg sa i sted, dette er eksperter som snakker sammen. Forskningsrådet er en deltaker, partner i Afino, hvilket jeg vet skapte en del uro hos en del mer tradisjonell forskningstenkning, ikke sant? Så å si at det kan vi jo ikke ha noe av. Vi må ha avstand fra policyutviklerne, for vi er uavhengige, og vi kan ikke la oss påvirke, eller de kan ikke påvirke oss i den forstand. I stedet så sier Afino at nei, Forskningsrådet er en partner, fordi at Forskningsrådet er også en lærende organisasjon, og Forskningsrådet skal være et råd, og ikke bare en bank eller et direktorat. Forskningsrådet skal være også et råd, så Afino skal også bidra til å bygge opp kompetanse i Forskningsrådet, og igjen dette samspillet da. Igjen en annen måte å se på forskning for policyutvikling, for det er jo det. Ja, det er interessant, for da tenker jeg at det bringer meg til det neste spørsmålet, som egentlig handler mer om de på en måte effektene disse såkalte visjonene i de ulike visjonene disse to sentrene har. Hva vil du da si er den impacten eller effekten som
som sentrene har hatt i en institusjonell kontekst, altså med de institusjonene dere samarbeider om, i forhold til Afino, hvordan ser du på det? Er det for tidlig å si, eller? Det for tidlig å komme med en endelig sånn bedømming av hva effekten har vært. Også fordi at du er i en fase hvor det fortsatt er noe av aktiviteten som er litt innadvendt. Vi har øvelser sammen med bedrifter og andre som trekker inn mange flere aktører, men jeg er fortsatt ikke kommet helt til det punktet hvor du kan si nå har du lært noe i Afino som kan være med på å snu den måten man driver med forskningspolitikk på, eller innovasjonspolitikk på. Men der kan vi nok, jeg tror jeg har stor tro på at vi skal komme dit. Men så langt så vil jeg si at det har vært mye læring, mye interessant læring, og også mye tenkning omkring forskningens plass i samfunnet, og forskernes plass i samfunnet, som kanskje ikke alltid er like originalt, men det er nytt for oss. Og derfor tror jeg også at det er nytt for svært mange andre. Nå har du svart litt på samme spørsmål, Roger, men jeg tenker det er sånn spesifikt i forhold til de institusjonelle samarbeidspartnerne som er en del av DLN. Hva tenker du på en måte effekten fram til nå da har vært med i de 6 årene som DLN har eksistert? Og fordi jeg er så snill, så skal jeg svare på spørsmålet ditt, selv om jeg egentlig mener at man bør ikke svare på sånne spørsmål før det har gått 10 år. Men jeg skal gjøre det likevel. Og så får historien komme og straffe meg senere. Maria Hersedal skriver i sin doktoravhandling og andre steder om at det finnes et slags kohort nå av unge norske forskere som når de skal beskrive hva de er, så sier de en digitalt livforsker. Og med det så ligger det at de både behersker våte og tørre realfag, eller harde og myke realfag, men de behersker også RRI, og, altså, de kan mer om disse tingene enn de fleste forskningsdekaner og rektorer i Norge. Og la oss nå håpe at disse folkene ikke blir straffet når de skal rekruttere sine stillinger, for å kunne noe mer, og derfor ikke bare være en sånn broiler som går rett på. La oss håpe at det blir en meritteringssituasjon hvor dette kan lønne seg. Og da kan kanskje effekten være fundamentalt stor, altså. Men så tror jeg nok at det er mindre ting også, og det er sånn at samtidig som universitetssektoren for eksempel er satt opp for å være konservativ, så er det jo sånn at ledelsen i de forskjellige universitetene som er medlemmer, da, nå er det universitetene jeg kjenner best, så er det sånn at de har jo hatt stor interesse for digitalt liv da, for å ta fram det, for der kjenner jeg ikke Afino så godt. De har interesse for det, de har nysgjerrighet på det. Jeg tror også at en ting vi kan klare å oppnå er å tenke litt, ja, hvordan vil dette reflektere seg i utdanningsløpene? Og det er klart i Oslo, så har man hatt en satsing som ligner innenfor life science, som kanskje ikke har den RRI-biten og transdisiplinariteten, men som har den andre sant? På en måte som kanskje ligger foran digitalt liv. Og så tror jeg det er en annen spørsmål, det er NTNU, som på en måte du introduserte meg som professor ved UiB, men jeg er jo også betalt av NTNU, så... Men for meg så er det jo interessant, og dette kan jo historiebøkene få med seg når de skal se denne videoen. Så tenker jeg, det er jo forskjell på NTNU og UiB og UiT og UiS og så videre. Altså, universitetene i Norge er forskjellige. Og med fare for å bli straffet både her og der nå, så tenker jeg jo at på meg så virker det jo som endringsledelse finnes noe mer på NTNU enn enkelte andre steder. Og da kommer jo, det er jo interessant at begge disse sentrene faktisk er ledet fra NTNU. Og jeg tror det ikke er en tilfeldighet. Nei. Jeg tenker at det er en større beredskap til å kunne jobbe med dette her fra et NTNU-perspektiv. Jeg tenker at det er mindre motstand. Ja, er det sånn at den veldig hurtig endrende konteksten som disse to sentrene nå er i, sånn tenker jeg på forskningspolitikk og forskningspolitisk kontekst da, den har jo forandret seg radikalt og har kanskje gjort sentrene våre litt mer sårbare, litt mer kanskje, om ikke lagret til for hugg, så i hvert fall så er det nye spørsmål som dukker opp i forhold til hvordan vi skal presentere og vise hva vi driver med og hvorfor og så videre. Er dette noe dere ser på som en utfordring og en risiko, eller en mulighet, eller begge deler? Hva tenker du, Per?
Jeg håper at jeg kan klare å se mulighetene. Jeg skal komme tilbake til det. Det ser ikke helt enkelt ut. Jeg er bekymret. Jeg må si det. Akkurat nå er jeg bekymret. Og jeg ser en tendens i retning av det jeg allerede var inne på, at du forsøker å gjøre Forskningsrådet om til et direktorat, i stedet for et råd, at du prøver å gjøre dette om til rene bevilgningssaker, at du ser på økonomistyring, men ikke på policyutvikling, og kanskje også miste noe av det vi faktisk i en viss grad har klart å få frem, nemlig at innovasjonspolitikk og forskningspolitikk må dreie seg om de store utfordringene. Hva er kalt tredje generasjons innovasjonspolitikk, transformativ innovasjonspolitikk. Poenget er bare det at med alle de krisene vi har sett komme innover oss nå, så har vi begynt å bli mye mer bevisst at vi har store utfordringer vi er nødt til å løse, og at forskning og innovasjon kan være en av mange måter å gjøre det på. Og jeg er redd for at den mer sånn konservative, tradisjonelle tenkningen omkring forskning fører til at vi mister det. Og da, hvis vi mister det, så er jeg redd for at det ikke blir flere senter av denne typen. Derfor tror jeg også det er veldig viktig nå, for nå er tiden moden til at vi får til en god diskusjon i samfunnet der ute og i media, som faktisk løfter frem det behovet. Vi har store utfordringer, vi er nødt til å gjøre noe med dem. Forskningspolitikken er en del av det, vi er nødt til å se helheten, vi er nødt til å jobbe på tvers, både i forskninga og på policy-nivå og i samfunnet for øvrig. Dette er et budskap vi er nødt til å få frem. Og så jeg tror det neste året eller to blir avgjørende for om vi lykkes i å gjøre det. For hvis vi mister sjansen nå, så tar det nok en god del tid før vi kommer tilbake dit igjen. Og hva tenker du, Roger? Er dette en one-stop-shop? Er det ingen fremtid for denne type eksperimenter igjen? Altså, jeg er veldig enig i det Per sier her. Og så tror jeg vil legge til noe. Altså, jeg tror jeg vil legge til to ting. Så det ene er problemet med at hvis vi tenker på dette som eksperimenter som kan endre noe, så er det noe med hvor lenge skal man gi kunstig surstoff til sånne barn i kuvøse? Dette var et tema for RRI i EU-kommisjonen i Horizon 2020 og så over til Horizon Europe. Altså det er sånn, hvis vi tenker på dette som endringseksperimenter, så kan på en måte ikke en aktør som for eksempel Norges forskningsråd holde dette i live år etter år etter år. På et eller annet tidspunkt så må institusjonene selv ha fanget opp denne endringen og tatt ansvar for det. Og det skjer av og til. Jeg tror den fugesatsingen som man hadde i bioteknologi for noen år siden, det var et godt eksempel på det. Hvor på et eller annet vis institusjonene klarte å ta ansvar og si ok, nå er fugeprogrammene ferdig, og nå skal vi ta dette ansvaret selv. Vi skal holde infrastrukturen oppe, og det kom veldig mye godt ut av det. Og en del av dette er forhistorie til digitalt liv også. Så det kan skje. For ansvarlig forskning og innovasjon så er dette et lengre lerret å bleke. Hvis jeg skal snakke om institusjoner i hovedstillingen, Universitetet i Bergen, så er det sånn, noen av oss var med i arbeidsgruppa om ansvarlig forskning og innovasjon på Universitetet i Bergen for en årrekke siden. Alt ble bare lagt i skuffa. Dette var ikke noe man var interessert i å gå inn på. Sant? Så hvis det ikke skjer noe på disse institusjonene, så er det begrenset hvor mye man kan holde på. Det andre vil si at jeg tror at det finnes, jeg er optimist med tanke på at vi kan gjøre noe folkeopplysning rundt hva forskning er i vår tid. Og jeg tenker at denne debatten rundt på en måte første og tredje generasjons forsknings- og innovasjonspolitikk, altså jeg tenker at når du hører kaldkrigerne stå og si at vi må ha pengene rett i kassa, og om ikke rett i kassa så må det jo minst gå til FRIPRO eller banebrytende forskning, og ikke alt dette tullet som er anvendt. Ja, er dette Vannevar Bush, eller hva er det for noe? Jeg tror ikke det er det. Jeg tror at hvis du ser på hva de aktørene faktisk driver med, så driver de med veldig samfunnsrelevant forskning på samfunnsutfordringer. Poenget er bare det at de lever i en virkelighet hvor de kan stole på FRIPRO som brofinansiering for sin egen virksomhet. Så det er noen paradokser her, som jeg tenker hvis vi bare løfter frem det i offentligheten og sier, men hvordan kan det være at noen kommer i krise av at du må ta et hvileskjær på et år på noe hvor det er 5% tilslag? Det er jo litt rart, sant? Men poenget er at de aktørene som nå står og skriker over seg, særlig på Universitetet i Oslo da, det at de har klippekort på FRIPRO, for at de er excellent.
Så de stoler på at dette er brofinansiering. Og det er det som står på spill, tror jeg. Og hvis vi heller hadde løftet opp det og sagt at ja, men herregud, det kan godt være at dere skal ha penger også. Hvis dere kan få pengene, hvis dere kan slutte med det her syte mot bedre vitende. Det er den samtalen vi kunne hatt. Det er en god avslutning, tenker jeg, på den invitasjonen til en polemikk med institusjonene. Tusen takk, Roger og Per, for at dere kunne komme og diskutere forskningspolitikk. Så tenker jeg vi tar ballen videre ved neste policyforum. Tusen takk. Takk.